I dag så har jeg med Chrissy B, the motherfucking Eazy-E. Tenkte å ha and chit-chat, get ready with us. Vi skal jo altså sminke oss, og da tenkte vi tar det en til videosmacken da. Så ja, vi skal egentlig bare sminke oss og snakke om masse forskjellige ting. Begge starter med en livet sensitiv men after shave ball. Og by the way, ikke sånn, Amalie er så veldig brun, og jeg er hvit som snøen, så jeg er ikke veldig brun, jeg er ikke det. Nei, jeg må nesten ta litt mer. Ta mer. Den her er skikkelig bra, men jeg har ikke brukt den på et år. Du må ikke røre deg nå, for jeg lukker den ikke, for det er produktet i hendene mine. Jeg bruker også The Professional. Du bare kjører dobbelt primer, da. Yes, because my pores are just freaking hell in the winter. Du valgte bare å... Og ja, jeg har et munnsår. Og nei, det er ikke kul. Så skal jeg endelig tappe litt foundation, fordi det synes jeg blir ikke forskjell. Ok, så jeg skal bruke to foundationer. Jeg bruker NARS Sheer Glow, og så bruker jeg Naked Forever HD foundation. Jeg bruker Estee Lauder W og Revlon Colors Day. Herregud, det var sånn hele Nigeria Falls, bare på armene her. Fin! Og jeg bruker Beauty Blender, den svarte. Fordi den er til full coverage. Åja, seier. Eller ikke at du bruker den, sier jeg, men jeg bruker den her, sier jeg. Hva? Hva? Den er jævlig bra, den svarte, men det er så irriterende at den ser så møkket ut med en gang. Så i dag så skal vi teamle Tinsberg. Super highlight, or not? Det er super highlight. Jeg ble enda blinker når du kom. Jeg synes som et lik det. Hva gjør jeg? Jeg skulle rolle litt styrken, liksom. Look at this, da. Super highlight. Åja, jeg tenkte å pudre, jeg må jo ha bak. Å, herregud. Herregud. Hva er jeg heldig på med? Vet du hva det håret er? Concealeren, concealeren ever and naked skin. Because that was a little bit weird. Tenk, noen må jo se det ut da. Og det er i hvert fall ikke det, så... Jeg kan ikke ta inn i det nå. Åh, nå bruker jeg forresten Too Faced. Concealer, det er den beste jeg vet av. Altså, den gir ikke en highlighting da. Den er bare sånn, dekker. Sånn, ja. Da går jeg over til litt sånn cream contour, eller bronzing, for det er ikke en contour for det hele tatt. Og det er Chanel, nei, Soleil, Tan de Chanel. Og den bare legger jeg først med en MAC-stippling først, og så blender jeg den ut etterpå med guttebilde. Sorry, jeg liker å se på folk når jeg sminker seg. Prank, prank! Det er det beste pudret jeg er enig i, det er Stay Matte fra Rimmel. Ja, ja. Men det har jeg ikke hatt på en stund. Vi kan jo spørre om spørsmål på snap da. Hvor da? Ja, gjør det du. Jeg vil ta en øyne. Hallo, vi filmer en video. Gjerne sin spørsmål hvis dere har noen spørsmål, fordi vi svarer gjerne på spørsmål, så bare sin spørsmål, for vi filmer en video. Nå pudrer jeg. Ok, nå er jeg bare pudrer min face med NYX Finish Powder HD Eyebrow. Ja, så pudrer jeg bare. Dab in the shit in my face. Kan du slutte å være så rask? Svigermorsan kjøpte denne til meg, eller svigermorsan nå da. Shade in light. Så da tar jeg de to lyseste der, og blender og legger i øyet. Det er så gøy å se på deg smilt. Men det her pudret, det er så bra, for det er så mykt, og det bare glir på sånn silke og bare... Men nå så liker jeg å gå rett på bryn, jeg da. Og ikke gjøre ferdig resten av det. Det er ikke meg brøst. Mest seksuelle dere har gjort. Det mest seksuelle man har gjort er... Dere to er sykt kule. Faktisk beste youtuberer. Og så et bilde av deg da. Hva tenkte dere når dere først så hverandre? Herregud! I virkeligheten? Ja. You were there, I'm here. Beste frens da. Beste frens. Hva skal jeg si? Vi hadde jo snakket sammen i... Vi har jo liksom kjent hverandre over nett i... Ja, et over to år. Siden 2014 hvertfall. Ja. Nå er vi her sammen da, så det er jo det viktigste. Nå begynner jeg å se litt sånn levende ut igjen, så det er... Det er godt å si at jeg lever, tenker jeg. Sitter og spiller en video med et lik. Beste minne sammen. Justin Bieber! Og meetup, så klart. Hvor mange kjærester har dere hatt? Fra barnehagen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og de hadde sånn 6 kjærester om gangen eller noe. Sånn ekte kjærester. Sånn, det er vel egentlig bare én, og det er han sammen med andre hatt. Men, ja, nei, jeg har hatt én, fordi ingen har likt meg sånn. Nei. En kjæreste, og det er han jeg sammen med nå også, da. Jeg vet ikke helt, kan jeg prøve å swipe opp, eller? Ja.
Kan jeg sitte litt i knipa her? Så. Kunne du flyttet i lag med Amalie når dere blir eldre? Det har vært jævlig gøy. Det har vært tidenes YouTube-skåd. Tror du skal flytte med Adrian, ja? Ja. Vil du ikke flytte med meg? Prøv bare å roe seg bort fra situasjonen. Det er bullshit. Jo, nei, jeg skal flytte med Adrian. Vi skal kanskje flytte. Hva liker dere å gjøre på fritiden bortsett fra YouTube? Sove, spise, henge med venner, kjæreste. Noen ganger trener hvis jeg gidder. Jeg liker å sove. Men jeg må bake. Bake en kake? Bake en kake. Fordi concealeren min, den creaser seg sånn. Jeg vet ikke, kan jeg bake etter at dere bidder? Eller gjør jeg feil eller noe? Nei, det kan bare gjøre det ikke. Ok, det er kanskje litt dumt om jeg bake etter jeg bronzer og alt, men make up as no rules. YOLO! YOLO! Jeg bare glemte bake, ok? Har du flere spørsmål, eller? Jeg er ivrig på spørsmålene dine. Du er så rask. Liker du Vestfold, Kristine? Fint. Jeg lurer på om du og Amalie Olsen kunne laget en video sammen. Hva var det vi så i den snappen da? For eksempel så synes jeg er så slem! For eksempel så sengt. Hva er det? Nå bruker jeg Urban Decay Eyeshadow Primer i innen. Nå skal jeg gjøre bryn, og jeg gruer meg. Jeg vil ikke gjøre bryn. For eksempel så tenkte jeg sånn, herregud, hvem er jeg? Hva er jeg galt med? The crazy bitch. Using my Coco Blend Palette from Soiva. Beautiful colors. Jeg håper brynene blir bra i dag. Ja. Jeg håper at folk ser humoren i det her, og ikke egentlig hvor sminkete det her er. Ja, fordi vi ikke bytte gulst. No, we're not. Er dere like mange år? Jeg er 17, så vi er jo like mange år. Ja, du er bursdag i desember, jeg er bursdag i januar, så vi er ganske nærme. Ja. Men hun er født i 98, og jeg er født i 99, så. Så vi er like mange år, fordi begge er 17 år. Hva er det beste med hverandre? Jeg synes vi er ganske like, og det er en bra ting. Da kan jeg si bare alt jeg liker med meg selv, så gjenspiller det i dag. Og så sier jeg bare, tusen takk. Ja, og så blir det sånn, tusen takk. Det er litt sånn at jeg har satt, nå må jeg tenke. Nei, det beste med Amalie, jeg tror så ble ukomfortabelt. Det beste med deg er at du er så snill, og så, du er så, man blir så glad av å være med deg. Det beste med deg er at du er, Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det beste med deg er at du er så morsom. Og så er du veldig sånn sånn. Du ser veldig sånn liten. Liten? Ja. Synes du det? Ja, men jeg føler meg så stor. Ja, du er sjukt stor. Hva gjør jeg med damene? Så gikk jeg hele dagen og tenkte jeg var ikke liten da. Jeg synes sånn... Du vet, det finnes vanlige marshmallows, og så finnes det mini marshmallows. Det var liksom... Mini-marsjon. Men jeg synes du er liten, jeg jo. Men jeg blir... Det er litt rart, for jeg blir skikkelig glad når folk kaller meg liten. Fordi, og søt, fordi da ble jeg sånn... Ble du litt sånn sjokka over egentlig jeg tenker på søt? Ja, jeg trodde det var mye. Ja, det må liksom si sånn, før du møter meg bare en gang. Trodde du var høyere enn det der. Og så, da blir jeg sånn, å, tusen takk. Jeg tenkte også på en måte at jeg har jo sett... Altså, kroppen til folk ser så mye annerledes i virkeligheten nå. Ja. Det blir helt som noe annet. Altså, jeg har jo sett kroppen din på luftbuks og sånn. Ja. Men det er sånn der... Jeg ser på foten din og bare, å, den er så liten! Nå ser jeg ikke så liten ut da, for nå... Ja, alt blir så mye annerledes når man... Ja. Så det var bare så mye mer sånn... Åh, takk. Bare hyggelig, du. Jeg har hatt... Jeg vet ikke hvorfor jeg har sett, alltid sett på meg selv som så stor. Nå skal jeg bare konkurrere med deg. Det er de beste i meg! Åh, du ser til meg. Åh. Hvordan takler dere? Hater det! For det snakket vi litt om i går. I starten, når jeg fikk hat, og folk kommenterte... Ikke kritikk, da, men en sånn dritt, personlig. Ja. I trynet mitt. Men da ble jeg veldig sånn sur, og irritert meg veldig over det, og tenkte på det hele dagen. Men nå... Som det kanskje kommer litt mer, men enda mer positivt, ikke sant? Så må jeg bare tenke at det, for det første, ikke svar. Det de vil er at du skal svare, liksom. Også at det er hyggelig eller pent svar. Eller, kill them with kindness, og være kjempesnill. Tror du det går kjappere med det? Da skal jeg bruke den her lille plassen fra Clarins, fordi... Pinsor. Den er i fargen 03. Elsker, altså hvis det er noen lipplosser, jeg bruker selv de her. Så, setting spray. Wow! Takk. Ok, da tror jeg er ferdig da. Så, da er vi egentlig ferdig. Så, da håper jeg dere likte videoen, og gå og subscribe på Kristine Bjørnes med en eneste gang. Veldig nærme 30 000, kom igjen. Gjør det. Tusen takk for at du så på denne videoen, og så gjerne inn i time, så hvis du likte den. Så, da snakker vi med neste video. Ha det! Ha det! Jeg bare gjør alt det er to.